Bli med på innsiden av et av Norges raskest voksende IT-selskaper. Hvordan fungerer egentlig digitalisering, og hvem er folka som står bak digitaliseringen? I denne videoserien vil dere i løpet av det neste året få et innblikk i hvem vi er, hvilke kunder vi jobber med, hva slags prosjekter vi jobber med, og hvordan vi som selskap utgjør en forskjell. Dette er Bits fra Itera. Da er klokken litt over 7, og jeg har logget meg på PC-en. Jeg heter Madeleine, og jeg jobber som tester i Itera. Nå er jeg ute og går tur med hunden på morgenkvisten, før jeg setter kursen inn til kontoret. Jeg heter Anine, jeg er COO og ansvarlig for Itera Norge. I dag skal jeg i workshop med en kunde. Det gleder jeg veldig til. Selvfølgelig tar vi trappa opp til 3. etasje. Jeg heter Ulrikke, og jeg er Low Code Practice Lead i Itera. I dag skal jeg møte nyansatte, så dette her må bli en av de beste dagene på kontoret. Jeg synes det er så gøy. Noe av høydepunktene er når jeg får lov til å møte nyansatte. Jeg prioriterer å være med på alle onboardinger. Det gir meg en fantastisk mulighet til å bli kjent med folk. Vi i Oda-nettverk generelt nå, sammen med dere og resten av samfunnet, har lagt bak oss. Jeg sitter i styret i Oda-nettverk og er ansvarlig for mentorinitiativene, og det har jeg gjort siden 2017. Og det er fordi at jeg liker å engasjere meg for at vi får flere kvinner inn i IT-bransjen. At jeg havnet i IT-bransjen er ingen tilfeldighet. Dette var noe jeg ikke visste hva var. Jeg hadde ikke noe forhold til EDB, som det het den gangen. Og jeg synes det var veldig spennende om hvordan det faget la opp til hvordan man så for seg at teknologi kunne være en stor del av fremtiden vår. Om jeg trodde helt på det der og da, det tror jeg ikke. Men det sådde i hvert fall et frø i at jeg synes at dette var en utrolig spennende vei å gå videre. Arbeidshverdagen, den kan egentlig minne litt om studiehverdagen. For jeg har såpass mye tillit i stillingen min til at hvis det er noe jeg skal gjøre den dagen, som for eksempel å ta meg en litt lengre lunsj og møte noen venner, så kan jeg gjøre det så lenge arbeidet blir levert. I dag så sitter jeg på hjemmekontor, og når man sitter på hjemmekontor så får man gjerne ikke de naturlige pausene, sånn som man pleier å få når man sitter på et kontor. Da pleier jeg å ta litt sånn 5-10 minutter hvor jeg gjør et eller annet i leiligheten. I dag så har jeg et lite mission om å vaske klær, så da bruker jeg de minuttene på å sette på en ny maskin og henge opp maskinen som er ferdig. Nå er det lunsjtid, så da har jeg tenkt å gå ut på en liten tur for å få litt frisk luft og sol. Det blir veldig bra. En typisk arbeidsuke for meg, det finnes ikke. Jeg tror ikke jeg har 2 like uker i Itera så langt. I tillegg så er jeg også mye ute og reiser. Jeg er ute mye og holder foredrag. God morgen. Det er dags for dag 2 av Power Platform Conference her i Orlando. Klokka er sånn 7:30, og det er ganske mørkt. Og lufta er helt tjukk av fuktighet. Det renner av vinduene her. Det er så mye bra sesjoner og mye bra å lære. I mai i fjor så etablerte vi Itera et Fredrikstad-kontor for oss å være med og bygge det lokale næringslivet der. Så mange av oss teknologiarbeidere som pendlet til Oslo og andre store byer hver eneste dag, kastet bort masse tid på toget. Vi har nå muligheten til å jobbe i egen by og region, og det er helt fantastisk. Det er ikke vanlig at jeg tar med folk på do, men jeg tenkte jeg bare skulle vise dere noe som er litt morsomt. Her på kontoret så har vi så mange Thomaser at de har fått sin egen do. Så da bare tasser jeg ned i bukleden. Oi, det kan jeg heller ikke, for der er det en dude som ordner. Så da må jeg bare vente litt. Jeg er Martin, jeg jobber som arkitekt i Itera. Det er viktig for meg å ha en jobb som gjør at jeg kan nyte fritiden. Jeg liker for eksempel å klatre, det å liksom se verden fra et annet perspektiv og få lov til å komme meg på en fjelltopp for eksempel. Jotunheimen, det her er deilig. Utrolig motiverende. På samme måte så er musikk en drivkraft som har vært med meg hele tiden. Så det å sette meg ned og spille trommer eller gitar, det gjør at hjernen min tenker på en annen måte, og at jeg får impulser. De gangene jeg får lov til å komme inn på kontoret hos Itera og møte folk som har blitt både kollegaer og venner, utrolig motiverende.
filmer du deg selv? Nei. Gjør jeg det? Og så trenger jeg som person innimellom å si ha det bra, og få lov til å være alene og sitte for meg selv, for jeg er nødt til å tenke. Da bærer dere rett fra kundemøte til fotballkamp. På fritiden så er jeg en del av en aktiv liten familie med mann og 2 barn. Det er mye fotball, treninger og kamper med datteren min og barneidrett med sønnen min. Dette er livet som elbilsjåfør. Jeg kjørte kanskje litt hardt i morgen i dag, og det straffer seg nå. Da må jeg stoppe og lade. I tillegg til å ri liker jeg å dra og trene. Det tror jeg er helt avgjørende for at jeg kan ha den energien jeg har i hverdagen. At jeg får påfyll gjennom trening. Når jeg kom til Itera, så møtte jeg et selskap som hadde ambisjoner. Et ønske om å få til noe. Og ikke minst et ønske om å bygge noe som ikke fantes fra før. Da jeg skulle se meg om etter en ny arbeidsplass, så var det en ting som var viktig for meg, og det var hvilke folk jeg skal jobbe med. Og jeg har møtt så mange mennesker i Itera som er utrolig dyktige. De er åpne, de er innbydende, de liker å dele og by på seg selv. Itera fokuserer på mennesker. De sier grow people. Og for meg så har det vært noe de har stått opp for hele tiden. Jeg jobber hver eneste dag med en intensjon om at folk i Itera skal ha det bra på jobb, og at de kundene som vi jobber med faktisk merker at vi er opptatt av sammen med de å gjøre en forskjell. Det skjer mye sosialt, mange ting man kan bli med på. I september så var vi også en tur på Vestlia, en helg på Geilo. Helt fantastisk opplegg. Målet med en sånn tur er jo at vi skal ha litt kunnskapsdeling på tvers av fagområdene, og også bli enda bedre kjent, for at vi skal bli enda bedre kollegaer og samarbeide enda bedre sammen. Vi er nedpå, vi er påkoblet, vi er mennesker som liker hverandre og som støtter hverandre og er med å løfte hverandre opp. Her på Engøy så har vi nå nettopp hatt en kick-off med alle graduatesene for i år. Det jeg tenker kanskje er den største endringen i teknologibransjen er jo hvor stor påvirkning teknologi har på livene våre.